Hvem var Knut Knudsen? Knudsen var en norsk språkforsker som kjent for arbeidet med morsmålsundervisning og fornorsking av det dansk-norske skriftspråket. Ofte blir han kalt bokmålets far og riksmålets far. På samme måte som Ivar Aasen, så kom Knudsen ifra små kår på landsbygda og gjorde, som Aasen, et moderne uttrykk, altså en klassereise. At disse to kom til å legge grunnlaget for de to norske skriftspråkene, hadde samme type sosiale bakgrunn, er sannsynligvis ikke tilfeldig. Felles for de er også at ingen av dem kunne forutse at arbeidet deres skulle føre til den toskriftspråksituasjonen landet fikk med jamstillingsvedtaket i 1885. I tillegg kom det en rekke språkreformer etter at opphavsmennene var døde. Det er også viktig at for deg var språkspørsmålet i samtiden ikke et spørsmål om idealer eller estetikk, men med livsvilkårene til folk flest. Faren til Knudsen var husmann, men han virket også som huslærer og tok imot elever hjemme hos seg selv, noe sønnen hjalp til med i tidlige barneår. Allerede fra 12-årsalderen var han huslærer på forskjellige gårder i omegnen. Livsminnet til Knudsen gir et levende inntrykk av hvordan han strevde for å skaffe seg økonomisk grunnlag for videre utdanning utover den veldig svake skolegangen en mer eller mindre halvstudert lærer klokkene i bygda kunne gi ham. I 1840 ble han uteksaminert fra universitetet og ble konfirmand. Da startet han å jobbe som adjunkt eller lærer ved Kristiania katedralskole. Fra 1852 så ble han overlærer, eller det som i dag er lektor. Knudsen hadde lenge vært skeptisk til den dominerende plassen latin og gresk hadde i dag som på den tiden hette latinskolen. Og i 1846 tok han for alvor opp kampen for å gjøre disse skolene til en høyere allmennskole. Et ord Knudsen selv er opphavet til. Og ikke bare en forskole for universitetet. Å slåss mot latinens plass og omfang var å legge seg laglig til for Hogg, og han ble møtt med mye kritikk. For Knudsen var formålet å styrke morsmålet, altså norsk, og han opplevde det som en seier når skoleloven i 1869 innførte realartium ved siden av latinartium. Kampen mot latin og forsvaret for morsmålet tok Knudsen opp igjen i 1884 med boken «Latinskole uten latin». Og det pedagogiske idealet hans, som er uttrykt i Modersmålet som skolefag fra 1864 var en nasjonalhumanistisk skole med norsk som hovedfag og med utvidet litteraturlesning. Det var altså nasjonale og pedagogiske grunner bak Knudsen sin kamp. Det er en klar sammenheng i tid og ideologi mellom Knudsens kritikk av latins plass i skolen og det språksynet han hadde i en rekke publikasjoner. Hans såkalte dansk-norske språkstrev, som først ble utformet i artikkelen om lydene, lydtegnene og rettskrivingen i det norske språk fra 1845, gikk ut på at ortografien skulle reguleres etter den alminnelige uttale av ordene i de dannedes munn. Dette ortofone grunnsynet holdt han fast ved. Normgrunnlaget for det norske skriftspråket skulle altså være i de dannedes munn, altså de som snakket dannet dagligtale og var født inn i dannet familie og hadde klart å skaffe seg en viss utdannelse. I 1878 gav han ut den landsgyldige norske uttale,
der han argumenterer for at forskjellene i denne uttale rundt om i landet var så små at vi kunne betrakte dem som aksangforskjeller i stedet for dialektforskjeller. I en større programartikel fra 1850 om norskhet i vår tale og skrift, sammenligner han sitt eget målsyn med Ivar Aasens. Han hevder at de hadde samme mål på lang sikt, men at de var uenige om endringsfarten og prosessen. Han omtalte sin egen strategi som gradvishetens vei, mens Aasens ble bråhastens vei. Knudsen hadde ingen tro på at den styrende klassen i samfunnet ville akseptere en språkform som den Aasen stod for. Det eneste realistiske var å endre dansk-norsken gradvis i norskere retning. Og dette synet holdt han fast på. Og i «Hvem skal vinne» fra 1886 ser han for seg at de to strategiene til slutt skal møtes i ett felles norsk skriftspråk. I ettertid er det grunn til å påpeke at skillet mellom de to strategiene dreide seg mindre om gradvis hest versus bråhast enn om fundamentalt ulike normeringsprinsipp. Knudsens danna talemål mot Aasens norsk folkemål. Aasens språksyn var revolusjonært, mens Knudsens var typisk reformisk. En annen forskjell var at Aasen i større grad enn Knudsen var lingvist, altså han kunne språk og hvordan språk er laget. Knudsen var en større pedagog, både i reformarbeidet sitt og som aktiv underviser gjennom hele livet. Men han var også en god grammatiker. Det tok ganske lang tid før Knudsen presenterte konkrete forslag til endring av dansk-norsk utover rent grafiske forhold, som for eksempel å erstatte stum og avskaffe stum E, erstatte C, CH og Q med K, og erstatte PH med F. Disse og et par andre forslag ble vedtatt av departementet i 1862. Først i «Hvem skal vinne?» fra 1886 formulerte Knudsen endringsforslagene sine på en noenlunde systematisk måte. Der presenterte han en lista på 12 pluss 3 punkt, der de første 12 kunne gjennomføres raskt, mens de tre siste eventuelt kunne bli realisert i fremtiden en gang. De fleste forslagene dreide seg om rettskriving, mens andre handlet om uttale og ordtilfang. Til de viktigste rettskrivingsforslagene hørte det til innføring av de harde konsonantene PTK i stedet for de danske BDG. Han ville dessuten sette inn G for V i ord som gagn, hage, mage, torg og sløyfe. Uhistorisk G i valg, velge og salg, selge. Og videre vil han ha en rekke kortformer i stedet for de danske langformene, som dra for drage, be for bede, far for fade, mor for moder, og så vil han fornorske flere enkeltord. Bjørk, fjøl, gjemme, glemme, gråte, han, kall, mjøl, mjølk, maur, naken, rope, sakne, sjø, snø, såpe. Han ville også fjerne en hel rad med tyske affiks som an, be, bi, er, for, ge, het, aktig og bra. Og det siste punktet viser Knudsens puristiske sider som han utdypet i den omfangsrike boken Unorsk og norsk eller fremmedords avløsning fra 1881. Der lanserer han en rekke norske avløserord for tilsvarende danske. Ord som Knudsen er opphav til er allmennskole,
bakstrev, bakstreversk og ordskifte. De tre forslagene som Knudsen presenterte som mer langsiktige, var innføring av diftongene au, ei og øy. Og han skrev de med je, ikke med y. Han ville også ha innføring av a i bestemt bøyingsform, som flertallig substantiv, adjektiv og noen verb. Og han ville ha gjennomføring av hokjønn som grammatisk kategori. Det meste av de konkrete endringsforslagene ble tatt inn i rettskrivingsreformene i 1907, 1917 og 1938. Knudsen har på den måten hatt stor innflytelse på moderne bokmål og riksmål. Fra 1850-årene kom Knudsen til å spille en viktig rolle for fornorskingen av teaterspråket, særlig som språklig veileder ved Kristiania Norske Teater i Møllergata. Knudsen var altså med på å fastlegge et grunnlag for norsk scenespråk. På denne tida var det mest danske skuespillere på de få norske teatrene som eksisterte. Så Knudsen måtte legge seg på en kompromisslinje i rådgivningen sin. Men han gjorde mye for å gi harde konsonanter, PTK for BDG, og andre norske trekk aksept som normal uttale. Det var samtidig en tydelig skandinavisk linje i språkarbeidet hans, noe han blant annet skriver om i boken om tilnærmelse mellom norsk, dansk og svensk fra 1866. Et viktig verk i reformarbeidet hans var den landsgyldige norske uttale fra 1876, som også ga utgangspunkt for forslag til rettskrivingsendringer og for dagligtalen som grunnlag for opplesning i skolen. Takk for meg. Har du spørsmål eller kommentarer, legg de igjen i kommentarfeltet.